Kulturhuset har vært kulturhus i 40 år. Det veldig bra. Ja. Veldig, veldig hyggelig. En del av det å være kulturhus at vi i de siste årene har hatt det som vi kaller for introduksjonsprogrammet, som sikkert ganske mange av dere kjenner til. Og jeg synes det utrolig gøy at vi har fått lov til oss å presentere to stykker som Vet du hva, det så vanskelig det navnet deres som heter. Ja, det kan dere faktisk si etterpå. Men jeg synes det veldig hyggelig. Det Harid, som kanskje veldig mange av dere som kjenner. Harid er den som har lagt maten. Thank you.
Bana
Грязные треки, да, нельзя. Я специально сделал все чисто, чисто, сухо, чтобы оно четко сидело. А второе оно все вписалось. Вот, именно... все, я понял, буду знать. Вот от профессионала мнение. И это все записалось. А, ну вообще нормально. Там пойдет.